I dagens medisinske forskningsdatabaser finner man rundt 25 000 studier eller mer. Et stort flertall av disse påviser helseeffekter. Noen anslår at det foreligger rundt 70 000 studier om effekten av elektromagnetisk stråling på mennesker. Det er den forskningen som finner skadevirkninger fra stråling som er svakere enn grenseverdiene, som er i klart flertall, og som er det dominerende syn i forskningen. En samlet oversikt over publiserte studier fra 1990 til 2017, hentet fra forskningsbasen Medline, viser dette tydelig. De grå søyler viser prosentandel rapporter med funn av signifikante sammenhenger, mens hvite søyler viser prosentandel rapporter som ikke fant sammenhenger. Tall i parentes viser antall rapporter. Og denne oversikten her viser at 80% av undersøkelsene gjør funn, 20% av studiene gjør ikke funn. Etter en kunnskapsgjennomgang i 2011 anbefalte Europarådet sine medlemsland en strålebegrensning på maks 1000 mikrowatt per kvadratmeter som strakstiltak, og 100 mikrowatt per kvadratmeter som et mer langsiktig mål. Dagens grenseverdi er på 10 millioner mikrowatt per kvadratmeter. Europarådet anbefalte også bruk av kablet nett og restriksjoner på mobilbruk i skolen. Endringer i nesten alle biologiske systemer ved svak mikrobølgestråling. En stor mengde litteratur om de biologiske effektene av mikrobølgestråling er mottatt fra Sovjetunionen og andre østeuropeiske land siden 1973. Denne litteraturen rapporterer om endringer i nesten alle biologiske systemer ved styrker som er lavere enn 100 mikrowatt per kvadratmeter. Siden 1976 er det publisert en økende mengde data fra langtidseksponering for mikrobølgestråler ved styrke lavere enn 100 mikrowatt per kvadratmeter. Sovjetrussiske funn viser at langtidsvirkninger er mer vanlige enn akutte. Her følger stikkord fra typiske langtidsvirkninger av stråling godt under grenseverdiene. Symptomlisten for mikrobølgesyke, slik den ble satt opp i Sovjetunionen på 1970-tallet etter omfattende observasjoner siden 1948. Her følger en oversikt over symptomer. Man fant at jo lengre eksponeringen varte, jo sterkere var symptomene, og jo høyere ble ømfintligheten for eksponering. Strålingen hadde en kumulativ effekt. Her er en oversikt over skadevirkninger fra mikrobølgestråling under grenseverdiene, som synes å være best vitenskapelig underbygget. Bare bioinitiativrapporten alene omhandler over 7000 studier som viser at symptomene nevnt over kan knyttes til stråling som er svakere enn grenseverdiene. Det mangler ikke på observasjoner innen Forsvaret som viser overhyppighet av klumpfot hos barn av helikopterpiloter og annet personell på MTV-båter med sterk radar, radioreparatører som fikk Redmans disease og gråstær osv. osv. Telefonselskapet Bell innførte i 1953 en eksponeringsgrense på 1000 mikrowatt per kvadratmeter på grunn av påviste øyeskader. Helseeffekter av trådløse nettverk. Her følger et sitat av Martin Paul, professor emeritus i biokjemi ved Washington State University. Sitat. Gjentatte Wi-Fi-studier viser at Wi-Fi, det vil si trådløse nettverk, forårsaker oksidativt stress, sperm, testikkelskader, nevropsykiatriske effekter inkludert EEG-endringer, celledød, cellulær DNA-skade, hormonelle forandringer og kalsiumoverbelastning. Hver av disse effektene er å anse som fastslåtte virkninger av trådløse nettverk og andre typer mikrobølgestråling. Sitat slutt. Studien slår også fast at den viktigste virkningsmekanismen bak skadevirkningene er kjent.
a number of studies that have shown that that there are a lot of things that happen. And melatonin depletion. So melatonin, of course, is a sleep hormone. That the levels go up early at night and help you go to sleep. It's been shown that melatonin levels basically almost drop to zero. There's very little melatonin in people exposed to these fields. And we think that that works mainly through calcium signaling in the two ways that are discussed here. Cataract formation is another thing which is interesting. Let me just say the advocates of the current safety standards have argued that cataracts are formed by heating. Okay, in fact, there's compelling studies that show that that's not true, and there are also studies that have shown that increased intracellular calcium has an essential role in cataract formation, and that excessive VGCC activity can then cause cataracts. So I think it's clear that the views that the advocates of the current safety standards are arguing with regard to cataract formation is simply not supported by the scientific evidence. We have, in addition, an unexplained epidemic of electrical changes in terms of the electrical control of the heart. And specifically, we have increased prevalence of tachycardia. Tachycardia is very rapid heartbeat, okay, and arrhythmias, which where the heartbeat is highly irregular, and arrhythmias often lead to sudden cardiac death. So these are obviously very serious issues. Now, what's interesting is that these have been going up at the same time that ischemic heart disease, which is the standard stuff that we're always told to worry about, has been going down. Okay, so this is not caused by ischemic heart disease. I think it's probably caused by EMFs. No doubt some people will argue about that. Why do I think that? I think it basically because the pacemaker cells in the heart, they're found in what's called the sinoatrial node, have very high densities of these VGCCs. So they're very susceptible to anything that activates the VGCCs. And so I think that's what's happening here, is that these fields are activating the VGCCs and producing increased intracellular calcium, and these are what are producing the changes in the heart. So I believe this is a direct effect on the heart rather than an indirect effect. Some people have suggested it's affecting the nervous system, which then indirectly affects the heart. But it's been shown in studies going back to the late 1960s that you can take isolated animal hearts and expose them to microwave fields at levels that are well within our current safety standards and get them to respond with tachycardia, very rapid heartbeat. Okay, and let me say, Dr. Magda Havas has shown that this kind of response is highly elevated in some, but not other, of the EHS people. Okay, so everybody doesn't have this that has EHS, but some people do. And she was able to show that the people who do, if you take a cordless phone and turn it on and off, and the person doesn't know when this thing is happening, when it's being turned on and when it's being turned off, a cordless phone can produce, in the people who are most sensitive, essentially instantaneous tachycardia. So the heartbeat goes from boom, boom, boom to boom, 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 boom. And then you turn it off and it goes right back to where it was before. Her følger eksempler på rapporter som viser gjennomgang av forskningsrapporter. Her er eksempler på studier som dokumenterer forskningsfunn.
Her er en oversikt over forskningsbaserte advarsler fra fagfolk.